Det må ikke være noe tvil om at jeg elsker Risør. Herregud, 300 år! Fy søren, ja, jeg er fra en by som er nesten 1200 år, men allikevel, 300 år, det er bra, og det er jo imponerende, for Risør holder seg jo godt. Har ikke forandret seg noe særlig de siste 100 årene, men... Nei, jeg har faktisk tenkt at jeg må varte opp med en hyllest til Risør. Og den kommer nå. Get in.